President, mitt oppfølgingsspørsmål går til utenriksministeren. Dette med overvåkning er jo et bredt område, mange statsråder involvert. Når vi skal hevde vår rett på bortebane, så er det jo viktig hva vi også gjør på hjemmebane og egne innbyggere. Når Stortinget behandlet datalagringsdirektivet i 2011, så var det flertall for å få det gjennom raskt. Siden den tid har vi sett at Norge ikke har blitt en frihavn for kriminelle. Politiet både etterforsker og oppklarer kriminalitet, og den teknologiske utviklingen er i ferd med å springe fra direktivet. Det er grunnlag for en ny diskusjon i Stortinget. Men mitt spørsmål til utenriksministeren går på, foreligger det noen internasjonale forpliktelser som Norge er bundet av, som gjør at vi er pålagt å registrere og lagre informasjon om innbyggerne sin kommunikasjon? Utenriksminister Børge Brende. President, dette var jo et stort og bredt spørsmål. Først til dette med datalagringsdirektivet, så var det jo også et bredt flertall i Stortinget som slutta seg til det. Det vil jeg anta ligger fast. Når det gjelder dette med innhenting av informasjon og hele dette som da går på cyberspace, så det er viktig for meg at i den diskusjonen så at man knesetter også viktige menneskerettigheter og viktige rettigheter knyttet til personvernet. Dette er noe som Norge jobber med, blant annet nå i FN, hvor vi har et arbeid sammen med Mexico og Tyskland og Brasil, som ser på en FN-resolusjon som understreker både menneskerettighetene og personvern i en bred sammenheng. Og det vil da kunne sette opp noen viktige stolper knyttet til hva man kan hente ut av informasjon og lagre av informasjon.